Omvendt statistikk. Vi gjør nå en oppsummering av hele kapittel 1, fundamentale begreper. Vi har sett på eksperiment og delt inn dem i to, det vi kaller et deterministisk eksperiment og et stokastisk eksperiment. Det skiller vi mellom. Et deterministisk eksperiment har bare ett utfallsrom, det er altså at kardinaliteten til utfallsrommet er lik 1. Mens for et stokastisk eksperiment så er kardinaliteten til utfallsrommet 2 eller større, altså det er minst 2 eller mer utfall i det utfallsrommet. Da er det stokastisk. Det er en veldig viktig forskjell mellom disse to tilfellene. Her er et eksempel på et deterministisk eksperiment der vi har bare ett utfall, f.eks. krone. Og her er et eksempel på et stokastisk eksperiment der vi har to utfall, frisk og ikke frisk. Så har vi snakket om sannsynlighet, delt det inn i eksperimentell sannsynlighet og utfallssannsynlighet. Vi setter parentes rundt utfallssannsynlighet, fordi at utfallssannsynlighet er det vi bare kaller sannsynlighet i en del sammenhenger. Utgangspunktet vårt her var det store talls lov, som var også en motivasjon for de definisjonene vi hadde. Og når vi har ett utfall, så er dette her da lik den eksperimentelle sannsynligheten, der U-en står da for et utfall. Og tilhørende via store talls lov for den utfallssannsynligheten er da å ta akkurat det samme uttrykket der og der, men da bare sette en limit foran. Ja, teknisk sett så betyr det det, men det betyr at vi tar uendelig mange forsøk, og den grenseverdien vi da får mellom det forholdet her er da det vi kaller sannsynligheten, eller utfallssannsynligheten. Igjen bruker vi store talls lov og sier at når vi har flere begivenheter, så det eneste vi ser da, at det utfallsindeksen der går over til en begivenhetsindeks der og der. Så den lille bagatellen der, som sagt, det har en del regnetekniske implikasjoner som vi har vist i en tidligere video. Så via store talls lov så ser vi at den tilhørende utfallssannsynligheten, eller bare sannsynligheten, er da når vi ser på grensetilfellet at vi har uendelig mange forsøk. Og den grensetilfellet er da den tilhørende utfallssannsynligheten for den assosierte begivenheten S. Så har vi sett på sannsynlighetsmodeller, og igjen så har vi en tosplitting, nemlig diskret sannsynlighet og kontinuerlig sannsynlighet. For den diskrete sannsynligheten så har vi et tellbart utfallsrom, mens for den kontinuerlige motparten så har vi et ikke-tellbart utfallsrom. Her er et eksempel på et tellbart utfallsrom, så det er tellbart og samtidig uendelig stort, da, der det her kan gå til uendelig mange utfall i prinsippet. Men som sagt, det må være tellbart. Det er det som er avgjørende for om det er diskret eller kontinuerlig. For i det kontinuerlige tilfellet, da snakker vi ofte om intervall. Og her er et eksempel på et intervall, og der har vi da uendelig mange utfall. Her kan det kan være uendelig eller uendelig mange utfall. Og da husker vi at vi hadde denne læresetninga, nemlig at sannsynligheten for et utfall, så bare for en begivenhet, da bare summerer vi over alle utfallene i den aktuelle begivenheten. Denne læresetninga her gjelder altså når vi har et diskret sannsynlighetsmodell. Husk på det, folkens. Og det kan vi også ha som huskeregel, at siden det er en sum her, diskret sum, og ikke en integral, da, så forstår vi at det her må være assosiert ved den diskrete sannsynlighetshalvdelen som vi ser på her. I det kontinuerlige tilfellet så hadde vi det rare tilfellet at en sannsynlighet for at en gitt utfall, det er lik null i det diskrete tilfellet. Og grunnen til det er at det er uendelig mange utfall i et kontinuerlig utfallsrom. Og det er faktisk en veldig viktig egenskap som skiller seg fundamentalt fra det diskrete tilfellet.
Hvordan kan vi da regne ut sannsynligheter? Jo, vi må da se på et intervall, og ikke på et spesifikt utfall, men på et intervall av utfall. Og for eksempel da, i forbindelse med temperatur, så gjorde vi det, og da fant vi at sannsynligheten for at et visst intervall skal inntreffe, altså at temperaturen er innenfor pluss minus, innenfor 0 og 10 grader for eksempel, det er da, hvis n er stor nok, tilnærmet lik den eksperimentelle sannsynligheten, som er da for eksempel da 38, som da blir endelig. Altså, hvordan løser vi det problemet her? Jo, vi ser på et intervall, og da får vi endelige tall, for eksempel 0,38, som i dette tilfellet. Vi har sett på sannsynlighetsmodeller, og igjen, vi deler det opp i diskret og kontinuerlig. Så dersom vi har et uniformt utfallsrom, så ser vi at da er altså sannsynligheten for et utfall gitt ved 1 over n, der n er altså da kardinaliteten til det aktuelle utfallsrommet. Så det er det som gjelder altså for uniforme utfallsrom, og for å finne da en sannsynlighet for en gitt begivenhet, er da gitt ved denne sammenhengen. Så når vi er i det diskrete tilfellet, så ser vi at dette her er sammenhengen mellom sannsynlighet og telling. Husk på det, sammenheng. Mellom sannsynlighet og telling. Og telling er et komplisert tema som ikke er tema i kapittel 1, men vi skal vite, og takeawayen fra denne videoen her, er det at når vi har greid å telt, og det er uniformt utfallsrom, så vet vi hvordan vi skal finne den tilhørende sannsynligheten for en gitt begivenhet S. Dette er svaret. Så oppsummering av regnereglene som vi har sett på. Fundamentale regneregler som vi skal bruke. Da har vi altså en sannsynlighetsmodell, og vi lar A og B være to velkårlige begivenheter. Og da gjelder følgende ting. Utfallsrommet, så er sannsynligheten bare lik 1 for at vi er i det utfallsrommet eller universet som vi er i. Hvis ikke, så er det ikke en gyldig sannsynlighetsfordeling. Vi har komplementærsetninger, og her husker vi at det kan være hensiktsmessig å tegne opp et Venn-diagram. Vi hadde begynt sannsynligheten for den tomme mengde, som er lik 0. Det er en viktig egenskap. Vi har den generelle addisjonssetningen, som gjelder generelt, så er sammenhengen mellom eller unioner, og samtidig om du vil, eller bare snitt. Vi har den spesielle addisjonssetningen, som er altså lillebroren til den generelle, som sier at hvis A og B er disjunkte, altså at de ikke overlapper, da gjelder altså denne setningen, som er at da betyr at denne bare ligger 0. Og vi husker også hvorfor vi tok med den der i den generelle sammenhengen. Det var fordi vi hadde overlapp, og for ikke å ha dobbelttelling her, så trakk vi fra én av disse der nå. Så den generelle og den spesielle addisjonssetningen, de er tett knyttet til hverandre. Så har vi differenssetninger, som sier at sannsynligheten for A minus B, så tar vi bare differensen mellom sannsynligheter. Denne gjelder hvis B er da en delmengde av A. Så har vi også tvillingssetningene. Der husker vi at vi laget noen huskeregler om at når det var ene veien her, så var det andre veien der, og tilsvarende for når vi ikke har negasjon der, så har vi negasjon på den andre siden. Det gjelder for begge tvillingssetningene. Og til slutt hadde vi total sannsynlighet. Da vi gjorde vi oppsplitting av en begivenhet B. Og her kan vi gjerne huske på det Venn-diagrammet som vi snakket om, der vi kutta ut en liten del av B-begivenheten og satt dem sammen til to deler. Slik at summen av de to delene er lik helheten. Til slutt, når det gjelder fundamentale regler, legg merke til hva som gjelder generelt, og hva som gjelder under visse forutsetninger. Denne gjelder under visse forutsetninger, ellers, og denne gjelder også under den forutsetningen, ellers så er det generelle sammenhenger.